Nei, jeg hadde nok mye pei på, at jeg hadde nok bare fire pei. Jeg kjente den bæret litt for seg opp med, ja. Det er ikke veldig for store. Ja, de ene pei, de var ikke veldig for spilt. Men det var ikke veldig med det livet, altså. Nei, det er fester omkring, tenk. Jeg hadde nok å stoppe inn i stedet, men det var ikke mye for seg selv at jeg får det gode. Men ikke at man er stoppet, det er en markering. Dit was echt een stroom. Dus ja, dan moeten we nog even kijken wat we eraan mee doen, want dat lijkt toch niet helemaal koosje. Dus.